Lukas har beskrevet Herrens himmelfart to ganger. I vår første lesning i dag fra Apostelens gjerninger. Han er forfatter av det skriftet også, og i sitt eget evangelium. Jesus blir løftet opp i himmelen, har vi hørt, og apostlene står rådløse og ser efter ham. Det er ikke merkelig. De hadde mistet Jesus en gang, da han ble drept på korset. Og da Herren sto opp fra de døde, var det apostlenes håp og forventning at han skulle føre dem videre. Fortrengt var hva han hadde sagt dem skjærtorsdag om den hellige ånds komme. Og nå mistet de ham en gang til. Og de sto der med sitt tap og sine nederlag og så imot skyen. Langfredag hadde mot og troskap sviktet. De ble forvirrede vitner til oppstandelsen. Og her må to menn i hvite klær irettesette dem. De var utkåret til å være Herrens vitner i Jerusalem, utover hele Judea og Samaria, ja, like til jordens ender. De skulle ikke stå der og se sorgfullt ut i luften. I sitt evangelium skriver riktignok Lukas at de vendte tilbake til Jerusalem i jublende glede. Dette tror jeg han husker gjennom pinsens hendelser. Og her må jeg melde min uro. Menneskelig sett var apostlene nå overlatt til seg selv, som de trodde. De hadde mottatt et høyst krevende oppdrag, og her uttrykker jeg meg forsiktig. Det å gå ut i hele verden for å gjøre alle folkeslag til disipler, hvilke personlige forutsetninger hadde de for det? Få, og de visste om det. Strålende glade tror jeg de først ble da den hellige ånd kom over dem pinsedag. Da husket og forstod de hva Jesus hadde sagt. Han måtte forlate dem for at ånden skulle komme til dem og føre dem til hele sannheten. Himmelfartsdagen var slik apostlene opplevet den, nok en trist erfaring av ensomhet og maktesløshet. Så hva med oppdraget? Pinsedag grep Gud inn. Den hellige ånd kom til dem. De merket krefter, evner og klokskap de ikke kjente fra før. Deres forkynnelse overbeviste mange tusen i Jerusalem og Judea, og de tok fatt på misjonsoppdrag. De møtte motstand da de grunnla sine menigheter. Bortsett fra Johannes døde de som martyrer for evangeliet alle sammen. De gikk ut til så mange folkeslag de bare kunne. De underviste og de døpte, og sendte nye apostler ut der hvor de ikke kunne nå frem selv. Og den kirke som ble bygget på deres forkynnelse og sakramenter, den sto støtt, og den står støtt. Selv ikke den mest brutale forfølgelse fikk bukt med evangeliet.
For Guds ord overvinner forfølgelse og motstand. Det er verre med likegyldighet. Apostlenes oppdrag kan ikke plasseres i historien. Det gjelder til Herren kommer tilbake. Vi står her med det samme oppdrag som apostlene fikk himmelfartsdag. Vi får også vite det samme som de fikk. Det er trøstens ord, at han er med oss inntil verdens ende. Det er ikke vanskelig å finne mennesker som ikke kjenner eller vil kjenne evangeliet. Misjonen overfor disse, det er vårt oppdrag. Vi trenger ikke å reise noe sted. Vi trenger bare å være der hvor vi er og se de mennesker som omgir oss. Misjonen er vårt oppdrag. Dette oppdrag kan delvis delegeres ved vår støtte til og bønn for den ytre misjonen. Men det å leve troen, snakke om den når der er anledning, praktisere troen og leve i kirkens fellesskap, dette kan vi ikke delegere, for vi alle har evnen til å leve tro. Det er ikke noe som overbeviser mennesker sterkere enn de som har kjempet seg frem til en overensstemmelse mellom liv og ord i sine liv. Det er disse som vinner disipler. Og det er ingen av oss som ikke kan være en av disse. Herren er med oss, har han lovet, ikke bare til verdens ende, men til vårt livs ende. Og dette er det oppdrag som skal prege oss så lenge vi lever. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.